Hallo YouTube, mitt navn er Bafar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal jeg snakke om litt hva vi har gjort, hva jeg har gjort, ikke vi, hva jeg har gjort det siste, og kanskje hva som kommer fremover på kanalen, og hva dere har lyst til å se. Først og fremst skal jeg si hva jeg har gjort. Jeg har vært hos min far, der jeg har vært på fisketur i en uke. Det var den første uka jeg var borte. Da var vi oppe ved Istern, det er sør slash langs Femund, hvis dere vet hvor det er en. Det er oppe i ovenfor Rendalen, hvis dere vet hvor det er en. Litt sånn en halvannen til to timer fra Rena, hvis dere også vet hvor det er en. Så jeg har vært der oppe, og så har jeg bare rett og slett vært hos min far, der jeg har bare slappet og bare tatt meg litt fri fra YouTube. Men som du ser, hei hei. Levende livet, jeg lever fortsatt. Og hva som kommer fremme på kanalen, det er det kommer fortsatt Minecraft. Slapp av, slapp av, slapp av. Jeg skal ikke slutte med Minecraft her nå. Så det går fint fremover. Det kommer kanskje også etter hvert. Det er i hvert fall over en uke til. Skal jeg prøve å få til. I hvert fall få bedre mikrofon. Det skal jeg i hvert fall få til. Og så skal jeg kanskje, om mulig, få til GTA eller Black Ops. Hva synes dere? Tell me in the comments below! Det er sånn som han Freedom gjerne, bare søk på Freedom. Eller, det står kanskje på siden min, det. Skal jeg bråsjekke? Nei, det gjorde jeg ikke. Men jeg er i hvert fall i Freedom, der partnerskapet mitt, det er det jeg har partnerskapet med. Så ja, jeg har ikke noe mer å si, men tusen takk for at du så på videoen. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det enda, så håper vi snart ses i en ny video. Ha det, folkens. Peace out. Boop.